I arkitekturverkstedet kan elevene bygge store konstruksjoner. Øvelsene blir reelle arkitekturopplevelser, ikke bare modeller. De kreftene som holder konstruksjonene oppe kan vi ikke se, men vi kan iaktta disse statiske kreftene med vår egen kropp. Når vi deltar i konstruksjonene med armer og ben, sammen med stokker og tau, byggeblokker og seil, kjenner vi trykkkreftene i knoklene og strekkkreftene i sener og muskler. Hva er forutsetningen, hva er begynnelsen, hva er selve kjernen i det som blir den moderne arkitekturen? De bygningene som det er mest av, og som på en måte er byggeriet i vår tid, det er denne bygningen her. Det er den bygningen der, en stor bygning, gjerne med glass. Gjerne med glass i litt forskjellig variant, men ikke mye. Og det finnes overalt i hele verden. Og dette kommer for 100 år siden, så begynner man med dette. Så smått, ikke sant? Og hva er det som er kjernen i dette, skal vi komme frem til? For hva er begynnelsen? Det er en pyramide, ikke sant? Og det er, men det er den pyramiden som vi på en måte tenker på som den store arkitekturens begynnelse. Hvis en greker hadde kommet inn her nå, tatt et lite blikk inn i dette rommet og sett, ja, søyler, ja. Men der oppe er det en bjelke av stein. Dere kan ikke holde på sånn, vil han ha sagt. Dere må ha søyler. Søyler sånn, og så hadde de noen sånne stener i toppen der, og så hadde de søylehodet, og så kommer søylen ned sånn. Og slik lagde de en konstruksjon, og de visste at mellomrommene mellom søylene kunne ikke være for store, for da brekker den stenen. Steiner er korte og tykke. Og hvorfor er de det? Jo, fordi de brekker for et godt ord hvis de blir for lange. De minner litt om kritt. Ikke sant? De har ingen strekkkomponenter i materialet, men de tåler veldig godt trykk, stein. Altså, stenen tåler trykk, men ikke strekk. Hvis det kom en romer inn hit og så på dette rommet, hva ville han eller hun, sannsynligvis en han, sagt? Dere kan godt få til et rom. Dere kan godt få til et stort spenn, men da må steinen bygges i en bue. Bare på den måten at man lager en bue, gjerne med en kraftig vegg her, og så stener som hugges til på den måten. Kanskje bygget inn på den måten der, sånn som triumfbuene var, ikke sant? Kanskje det, men det må være en bue. Det går ikke an å bygge rett over. Men vi har gjort det her. Man gjør det i moderne arkitektur. Det er, her kommer vi til det vi skal nå begynne å eksperimentere litt med. Skal vi se, skal dere lage en søyle her? Og en her. Her har vi en klassisk situasjon. Vi har enten en vegg, eller vi har noen søyler, og så skal vi bygge noe fra det ene til den andre. Hold under og hjelpe til litt. Og så kan dere alle sammen løfte høyt opp. Løft opp i luften, høyt så høyt dere klarer. Og så kan dere jenter gå under med hodet og stå under. Nå skal dere hvile på dem. Dere som står i midten der, kan dere slippe, hvis dere dytter litt hardt, kan dere slippe med hendene. Vet dere at på Akropolis så står det et tempel som heter Erechtheion, og der er det fire kvinner som står under og holder som fire søyler. Så søylene i den greske arkitekturen representeres ved mennesker. Det er menneskene. Kan de gutta overta og se om de klarer å holde 6 stykker?
må dere presse alt dere kan. Bra! De brekker fra hverandre sånn som greske, en gresk bjelke ville ha gjort hvis vi hadde tatt bort noen av søylene. Da ville den også brukket ned. Slik at steinarkitekturen avhengig av at det understøttelser hele veien. Eller buen som romerne lagde. Og så kommer dette da. Hva det som skjer? Betong stein. Betong sand og kalk og vann. Stort sett. Iblandet litt grus, litt forskjellig sånn, men det en kjemisk prosess som gjør at dette størkner og blir en stein. Skal vi gjøre et lite eksperiment til? Hvis man slapper av i musklene og trykker hardt, så blir det litt lealaust. Hvis jeg nå for eksempel trykker oppå her, så brekker den på samme måte som disse putene. Det kan dere teste litt på hverandre, eller bare kjenne etter at her det uttrykt. Knyt nå lillefingrene, og så gjør vi det samme. Og nå kan dere begynne å tøye ned og teste. Nå kan jeg trykke her, og da kjenner du at det strammer helt bort hit. Det ganske solide ting som dukker opp da. At den legges en jernstang inni der, før den støpes. Det kalles for armert betong, altså jernforsterket betong. Og overalt hvor dere ser betong, i vegger, i bjelker og i søyler, det jern. Det jern der. Fordi det skal tåle strekk og trykk. Og strekk og trykkreftene disse hovedkomponentene i all arkitektur. Og i den gamle arkitekturen, så var det bare trykk. Stein på stein, helt frem til den gotiske katedralen. Buer, alt dette. Stein ligger trygt på hverandre og hviler. Og det konstruksjonsprinsippet. Mens i den moderne arkitekturen, så det både strekk og trykk. Man håndterer begge deler. Derfor så kommer vajere, det kommer duker, det kommer armert betong først og fremst. Altså jern inni betongen. Det det aller, aller viktigste. Nå skal vi se litt på det, hvordan vi skal prøve eksperimentelt å få dette til. Altså, ikke sant, nesten banalt, men altså, det sånn det. Og det der, ikke sant, lillefingeren, hadde vi knytt tommene, så hadde det ikke gått. Da hadde den brukket. Men det nettopp fordi vi knytter lillefingeren at det går. Ikke sant? På undersiden. Og da ser vi, altså hvis dere nå løfter den høyt opp, holder den for eksempel på hodene deres, så vi ser dette, nå hviler den, og i prinsippet dette det samme som en armert betongbjelke som går fra en søyle til en søyle. Nettopp. Flott, da kan dere legge den ned igjen, så har vi et utgangspunkt. Takk. Ikke sant? Nå målet å ha en søyle, for eksempel, under den og under den. Ikke sant? Det målet nå. Fordi at disse skal krage ut. Det ikke sant? For å få til dette. Skal vi teste det? Da må dere løfte der på den som vi skal ha som søyle, da. To på hver side. Kan ikke du gå frem og hjelpe henne? Ok. Kan ikke dere hente noen putter til, og så lager vi to søyler? Og da kommer dette veldig viktige, at ikke bare den bjelken der var i armert betong, eller det dekket, men også den som stakk ut der. Og hva det? Nå går vi tilbake til den. Man har til og med nå klart å gå ut over konstruksjonen, slik at veggen og konstruksjonen to forskjellige ting. I all gammel arkitektur var veggen og konstruksjonen ett og det samme.
Men I modern arkitektur så har man frigjort det, og dermed kan man henge glassplater på utsiden. Så overalt hvor dere ser svære glassbygg, så det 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 dreier seg om. Konstruksjonen innenfor. Så finnes det noen som eksperimenterer med at konstruksjonen synes i glassveggene og forskjellige sånne ting, men I hovedsak så det sånn at man først får opp en konstruksjon med dekker og søyler. Deretter så kan man møblere hver etasje uavhengig av hverandre med forskjellige typer lettvegger. Og man kan ta inn lys og åpninger I bygningen overalt I utkanten. Og dette prinsippet for moderne arkitektur. Altså en type frihet I plan og frihet I fasade. Og da kommer dette som var funksjonalistenes valgspråk. Form følger funksjon. Form follows function. Altså det som funksjonelt, det som konstruktivt, ærlig og funksjonelt, det vakkert. Nå kan ikke dere gå I byen og se en betongsøyle, eller en betongvegg, eller en betonggulv, eller et betongtak, uten å tenke at der det jern resten av livet. Ok, takk.